Adam Given, enorm glede etter kamp her. Vi videre I semifinalen I cupen. Hvordan føles det? Utrolig god følelse. Jeg ikke til å beskrive når dommen blåser av der, så det mange tanker som går ut og gir I hodet, men det utrolig godt. Det blir en tøff kamp mot Sandefjord, men for tredje gang I år slår vi dem. Martin åpner målshowet, og du ordner 2-1. Nesten fra død vinkel, kan du beskrive det? Ja, det Martin, jeg fikk en bra sjanse på starten av kampen, og når jeg ikke setter den, så kommer Martin og setter den fantastisk med hodet. Var det ikke selvmålet? Ja. Nei, det bare se på TV-en du, hvis du ikke har fått med deg. Men, nei da, men det utrolig godt å vinne kampen I dag, og for tredje gang, som du sier, slår Sandefjord. Og, men når det kommer til kampen, så har vi har spilt en del kamper, og det jo andre kampene I uka her, og så... Det tunge bein, og det ikke rart at jeg blir litt sliten på slutten av kampen og får trøkket mot oss. Og... Men vi klarer å komme oss gjennom det her med seier og semifinalebillett, så godt fornøyd. Og Kiel I semifinalen, det 20 år siden siste gang. Hvem kunne du ønske å møte I semifinalen av dem? Nei, jeg sa at det egentlig hvem som helst, men når du ser på papiret, så vel Rosenborg det beste laget, eller vanskeligste laget vi kan møte. Så hvorfor ikke Rosenborg I finalen, så hadde det jo vært greit. Og dit skal vi. Vi en gruppe som har veldig lyst til å spille finale på Ullevål. Ja, det vi. Vi har hatt en fantastisk sesong, og vi har gjort det bra I køppen, og hvorfor ikke? Vi har et godt fotballlag, og alt kan skje, så det bare en kamp under finalen. Hvorfor ikke? Takk, Adam. Så Bare et lite jubel.